Bjørndalen, kjenner du han litt, eller? Mm. Gjør du det? Kjenner du Ole Einar Bjørndalen? Ja, gjør det. Han ikke på vei hit. Nei, jeg tror ikke. Han jo ordentlig seriøs, han sikkert ute og trener, han. Ja, jeg tror han det. Ja, ja. Skål da, Emil. Skål da. Koselig. Bonski. Men du har jo hatt en fantastisk karriere. Du har gått masse OL og VM. Hvor mange gullmedaljer du har fått nå? OL-gull? Hvor mange OL-gull? Ja, det vet jeg, det fire. Fire, det helt utrolig. Fantastisk bra. Fire OL-gull. Og hvor mange det Bjørndalen her? Han har dobbelt så mange, tror jeg. Åtte. Ja, han har åtte. Det jo enda mer utrolig. Det jo helt... Ja, det ikke... Jeg klapper i folk.